Det ikke alt det lykkes stortlet affæra vi smyrle til Soriar. Jens Herre Magnussen vær til reier vi myndatål noen myke morgenen 4. november, ta i Smyril vær av Vesor. Smyril stadur Estan fyrir Sorøytna, og atten Estan, som av to ringaste ta i silt vær om Soriafjør. Smyril får vester om Sandøytna og Store og Lutledøymen.